Hele Norges sikkerhet er i overhengende fare. Hege sto taus. I møte med døden følte hun seg alltid liten. Hege Tønnesen er en tøff dame som er i en avdeling i politiet som de færreste kjenner så godt til. Og de har en utakknemlig jobb. De skal forsvare Norges sikkerhet, som det heter så fint. Kulehull mellom øynene tydet på avretting fra kloss hold. Hege får oppgaven da med å jage den antatte morderen. Norge er jo et av verdens rikeste land, men bruker alt for lite ressurser på å beskytte denne rikdommen. Hun skal sikre egentlig Norges fremtid. Så min stil er å forsøke å legge det så tett opp til virkeligheten som mulig.